Nå er det alltid sånn at vi får opplyst en del ting fra en oppgave. Her ligger da karakterer, og her ligger frekvensen, altså hvor mange som har fått de forskjellige karakterene. Vi skal finne standardavviket, så er den lettest hvis man har flere undersøkelser å sammenligne med. Men nå viser jeg hvordan vi regner ut standardavviket. Her skal vi altså ta karakter ganger frekvens. Karakter ganger frekvens. Og da får vi lov til å bare kopiere den ned. Vi trenger summen her. Summen. Og vi trenger også summen av antall personer som deltar, fordi vi må finne gjennomsnittet. Og gjennomsnittet, det er alltid summen av karakterer delt på antall personer som deltar i undersøkelsen. Og her er summen altså 3,33. Nå, hvis ikke vi har gjort noe med cellen, så vil nok den vise veldig mange tretall. Og da må en redusere antall desimaler til 2, for eksempel. Det er greit standardmål. Så nå har vi funnet gjennomsnittet. Karakter ganger frekvens. Og gjort det nedover her og fått summen av alle karakterene her. Deler det på antall elever og får et gjennomsnitt. Så står det her at vi skal ta frekvens ganger karakter minus gjennomsnitt i andre. Og da gjør vi det. Frekvens ganger parentes karakter minus gjennomsnitt. Og så skal det opphøyes. Da er det det tegnet som kommer der. Det er skift, og så tasten ved siden av Å. Da er det opphøyd i andre. Og da kan vi trykke enter. Så jeg kan vise igjen. Vi skal altså ta frekvens gange karakter. Unnskyld, nå glemte jeg meg. Parentes karakter minus gjennomsnittet. Parentes slutt. Skift, og så tasten ved siden av Å. Og 2, for da opphøyer vi det i andre. Da får vi et avvik her på 10,89. Og det er jo fristende å dra det ned, men da, det blir ikke noe særlig greit. Det blir noen tall av det, men du ser kanskje fort at det ikke kan være riktig. Og det er fordi at jeg må låse gjennomsnittet her med et dollartegn. Nå låser jeg B12, for den står der så ikke den kopieres nedover her, etter hvert som jeg drar nedover. Når jeg har låst den, da kan jeg dra disse ned og få da noen avvik. De må jeg også ta summen av. Summen av avvikene er 42. Og da kan jeg finne da en varians her. Den er ikke veldig vanskelig å finne, når man vet i hvert fall hvordan man skal gjøre det. 42 delt på antall deltakere. Så variansen er 1,56. Og standardavviket, det er roten av variansen. Og her er altså standardavviket 1,25. Det betyr altså fra gjennomsnittet så skal man gå 1,25 karakterer ned. Og 1,25 karakterer opp. Da finner du standardavviket. Og det som er spesielt med standardavviket, det er at det skal være noe sånn som 68% av elevene befinner seg mellom karakteren 2,09 og 4,58. Nå er jo ikke 2,09 og 4,58 er jo ikke noen karakter, så i dette tilfellet så blir det litt sånn misvisende. Hvis du blir bedt om å finne bare standardavviket, så er du ferdig der. Men dette skal gjerne tolkes litt også. Så her er det et ganske breit standardavvik egentlig, fordi elevene har fordelt seg ganske godt utover. Hvis jeg øker denne til 18, la oss si det var mange flere, så ser vi at standardavviket blir lavere, for da er det flere som er samla rundt gjennomsnittet. Men med en sånn ganske god spredning på alle karakterene, så blir standardavviket ganske stort. Det skal gå her. Jeg kan vise. Det skal gå
herre fra omtrent, og så til geek, dette Sandbøviket. Og det er ganske stor spredning. Ok, det var Standardviket.